Tid er rare greier. Noen ganger skulle man ønske at den sto stille. Andre ganger vil man at den skal gå fort. Det gjelder å bruke den riktig. Å bruke mindre tid på å vente føles riktig. Å bruke mer tid på å forstå føles riktig. Å bruke tid på å få tid, så du kan være sammen med dem som betyr mest, føles helt klart riktig.